Sendt er bra. Historiepakker. Historie 1. Et bryllupsulykke. Tom var nervøs på bryllupsdagen. Seremonien ble satt til 15. Han mistet oversikten over tiden mens han gjorde seg klar. Hans beste mann minnet ham om å skynde seg. Men trafikken var verre enn forventet. Klokken tikket nærmere klokken 15. Gjestene begynte å hviske og fikle. Bruden, Sara, ventet spent ved alteret. Minutter føltes som timer. Akkurat da seremonien var i ferd med å begynne, kom Tom. Han stormet inn, åndeløs og forvirret. Men Sara så ham og smilte. Spenningen smeltet bort. Øynene deres møttes, og alt klikket. Tom ba om unnskyldning, men Sara lo. Dette gjorde det bare mer minneverdig, sa hun. Seremonien begynte, og kjærligheten fylte luften. I det øyeblikket føltes det perfekt å være sendt. Historie 2. Late blommarsj. 4 venner samlet seg på en kafé. De var alle i 30-årene. Alle følte press for å lykkes. Men livet gikk ikke som planlagt. Mea hadde nettopp startet en ny jobb. Hun hadde byttet karriere etter år innen finans. Bedre sendt enn aldri, spøkte hun. Daniel jobbet med sin første roman. Han hadde alltid drømt om å bli forfatter. Jeg jager endelig lidenskapen min, sa han. Sara var på vei tilbake til skolen. Hun ønsket å studere miljøvitenskap. Jeg føler at jeg begynner på nytt, innrømmet hun. Mike utforsket kunst etter år i salg. Jeg vil bare skape, smilte han. De delte frykten og drømmene sine. Støtten strømmet blant dem. De innså at de ikke var alene. Sendt blomstring eller ikke, de trivdes. Livets timing var forskjellig for hver av dem. De løftet brillene og feiret ny begynnelse. Fortelling 3. Den sene ankomsten. Jessica kom for sent til det store møtet. Hun skyndte seg inn i styrerommet, forvirret. Alle øyne vendte seg mot henne. Administrerende direktør satt midt i straffen. Jessica tok raskt plass. Hun følte vekten av dømmekraft. Men så skjedde noe uventet. Projektoren fungerte ikke. Frustrasjonen spredte seg gjennom rommet. Jessica grep øyeblikket. La oss brainstorme ideer mens vi venter, foreslo hun. Teamet nølte, og nikket deretter. Hun ledet en livlig diskusjon. Ideene strømmet fritt og utløste entusiasme. Da projektoren endelig fungerte, var de klare. Presentasjonen var en suksess. Jessicias sene ankomst hadde blitt en velsignelse.
Tilliten hennes steg. Noen ganger kan timing føre til uventede muligheter. Historie 4. Traffic Jam Revelation. Mark satt fast i trafikken. Hans vanlige rute ble sperret. Frustrasjonen boblet inni ham. Han kikket på klokken og løp sendt. Plutselig fikk han en idé. Han skrudde på radioen. En talkshow-vert diskuterte livsvalg. Mark lyttet intenst. Samtalen resonnerte med ham. Han tenkte på jobben og karrieren. Var han virkelig lykkelig? Han innså at han hadde kjørt gjennom livet. Trafikklyset ble grønt. Men han ble sittende, fortapt i tankene. Han skrev notater på et serviett. Ideer til en ny virksomhet dannet i hans sinn. Endelig ryddet trafikken. Men Mark følte seg annerledes. Han kjørte hjem med en følelse av hensikt. Noen ganger kan det å sitte fast føre til klarhet. Historie 5. Avgjørelsen i siste øyeblikk. Emily stirret på telefonen sin. Invitasjonen til konserten blinker på skjermen. Det skjedde om en time. Hun nølte og veide alternativene sine. Skal hun gå eller bli hjemme? Vennene hennes oppfordret henne til å bli med. Lev litt, de tekstet. Med et dypt pust bestemte hun seg. Hun tok tak i jakken og skyndte seg ut. Bussen var forsinket, noe som økte angsten hennes. Til slutt, hun ankom lokalet. Musikken pulserte gjennom luften. Emily følte en bølge av spenning. Hun kjøpte billett og gikk inn. Publikum svingte og danset. Hun så en gammel venn på tvers av rommet. De klemte seg, overrasket over å se hverandre. Sammen nøt de kvelden. Emily skjønte at hun nesten savnet denne gleden. Beslutninger i siste øyeblikk kan føre til uforglemmelige øyeblikk. Historie 6. Tapte tilkoblinger. Sara kom alltid sent. Hun var kjent for sin forsinkelse. På kaffebaren møtte hun Alex. Han ventet på vennen sin. De utvekslet smil mens hun skyndte seg forbi. Uker gikk, og de krysset stier igjen. Denne gangen snakket de. Samtalene deres flommet naturlig. Begge kom for sent til sine respektive møter. De lo av det. Kanskje det ikke er så ille å være sen, sa Alex. De begynte å møtes regelmessig. Hver gang delte de historier og drømmer. Forbindelsen deres ble dypere over kaffe. En dag kom Sara tidlig. Hun følte seg engstelig og ventet alene.
Da Alex kom, la han merke til det. Hvorfor tidlig start? Artet han. Jeg ville overraske deg, svarte hun. Øynene deres møttes, og gnister fløy. Noen ganger fører tapte forbindelser til noe vakkert. Historie 7. Tidens gave. Oliver skyndte seg alltid. Han kom for sent på jobb den dagen. Frustrert tok han en lengre rute. Mens han gikk, la han merke til en park. Det var levende og levende. Han bestemte seg for å ta en omvei. Han satt på en benk og pustet dypt. Barn lekte i nærheten, latter ringte ut. Han så et par nyte en piknik. Tiden så ut til å avta. Oliver kjente en bølge av fred skylle over ham. Han innså at han ikke hadde tatt en pause på evigheter. Verden var vakker, men han hadde savnet den. Etter en stund reiste han seg. Med et smil gikk han tilbake. Han kom på jobb, men hans ånd var lett. Den sene starten hadde gitt ham en gave. Noen ganger er et øyeblikk av pause alt vi trenger. Historie 8. Forsinkelsen som reddet liv. Anna kom for sent til avtalen. Hun skyndte seg gjennom de travle gatene. Mens hun stormet, tutet en bil høyt. Hun kikket tilbake, forskrekket. I sin distraksjon savnet hun et rødt lys. Men hun fortsatte å bevege seg, ivrig etter å komme. Plutselig surret telefonen hennes med en melding. Utnevnelsen var utsatt. Relief skille over henne. Hun bestemte seg for å ta kaffe i stedet. Mens hun ventet i kø, overhørte hun en samtale. En kvinne var i nød og trengte hjelp. Anna henvendte seg til henne og tilbød støtte. De snakket, og kvinnen delte kampene sine. Sammen fant de løsninger. Timer senere fikk Anna en samtale. En venn hadde vært i en ulykke i krysset. Tiden avtok da hun behandlet nyhetene. Hadde hun ikke kommet for sent, kunne hun vært der. Forsinkelsen hadde reddet henne fra fare. Noen ganger beskytter livets omveier oss på uventede måter. Historie 9. Krøniker om en senkomer. Jake var evig forsinket. Vennene hans artet ham om det. Tid er et forslag, ville han si med et glis. En kveld kom han sent til en fest. Musikken pumpet, og latter fylte luften. Alle blandet seg allerede. Jake følte seg vanskelig da han kom inn. Men så skjedde det noe uventet. Han traff en gammel klassekamerat. De hadde ikke sett hverandre på mange år.
Samtalen deres utløste minner og latter. Snart samlet andre seg rundt, fascinert. Jake ble sentrum for oppmerksomheten. Hans sene ankomst hadde brakt energi til rommet. Etter hvert som kvelden gikk, delte han historier. Hver fortelling fikk alle til å le hardere. Han innså at det å være sendt hadde sine fordeler. Noen ganger gir det uventet glede. Fra da av omfavnet Jake sin forsinkelse. Tross alt, hver sen ankomst har en historie å fortelle. Historie 10. Det fine med å vente. Mea satt på bussholdeplassen. Bussen var forsinket, som vanlig. Hun trakk frem boken sin for å fordrive tiden. Sidene snudde sakte, men tankene hennes vandret. Hun la merke til en liten jente i nærheten som tegner. Fargestifter danset over fortauet og skapte et mesterverk. Mea smilte, betatt av jentens fokus. Verden rundt henne bleknet. Et par kranglet noen benker nede. Likevel, midt i kaoset, jenta forble rolig. Mea så på mens tegningen tok form. Det var en fargerik sol med smilende ansikter. Til slutt kom bussen. Men Mea nølte og tok et øyeblikk. Hun nærmet seg jenta. Tegningen din er vakker, sa hun. Jenta strålte av stolthet. Mea gikk ombord på bussen, følte seg lettere. Å vente hadde gitt henne et øyeblikk av forbindelse. Noen ganger utfolder skjønnhet seg i livets pauser. Historie 11. Den uventede besøkende. Sendt en regnfull kveld ble Sam krøllet opp på sofaen. Han hadde planlagt en rolig kveld hjemme. Hans favorittfilm spilte mykt i bakgrunnen. Plutselig gikk et slag gjennom huset. Forvirret kikket han på klokken. Hvem kan det være på denne tiden? Han åpnet døren forsiktig. Stående der sto en gammel venn, Claire, gjennomvåt av regnet. Overraskelse, utbrøt hun og ristet av vann. Sams overraskelse ble til glede. De hadde ikke sett hverandre på mange år. Da han inviterte henne inn, lagde han raskt te. Da de slo seg ned, sølte historier ut. Latter fylte rommet og varmet opp den kalde luften. De mimret om delte opplevelser og tapt tid. Natten fløy forbi, fylt med forbindelse. Da Claire endelig dro, hadde regnen stoppet. Sam følte seg takknemlig for det uventede besøket. Noen ganger gir livets overraskelser den største gleden. Historie 12. Det siste toget hjem. Lila sto på plattformen og sjekket klokken nervøst. Kveldens siste tog skulle hvert minutt. Hun hadde tilbrakt kvelden på en venns fest, LO og danset.
Men nå følte hun vekten av utmattelse. Da toget kjørte inn, gikk hun raskt ombord. Vognen var nesten tom, noen forslitne reisende spredte seg rundt. Hun fant et sete ved vinduet, takknemlig for stillheten. Da toget begynte å bevege seg, hennes sinn vandret. Hun tenkte på natten, samtalene, gleden. Plutselig kjørte toget til stopp. Lilas hjerte banket. Hva skjedde? Dirigenten kunngjorde en forsinkelse på grunn av tekniske problemer. Hun sukket og lente hodet mot det kule glasset. Minutter gikk, og stillheten slo seg inn. Hun trakk frem telefonen og blar gjennom bilder fra natten. En melding dukket opp. Hadde det kjempegøy i kveld. La oss gjøre det igjen snart. Et smil krøp over ansiktet hennes. I det øyeblikket innså hun at reisen betydde like mye som destinasjonen. Noen ganger gir forsinkelsene mulighet for refleksjon og takknemlighet. Historie 13. Den glemte bursdagen. Tom våknet til en regnfull morgen, og følte seg litt borte. Telefonen hans surret av varsler, men han ignorerte dem. Han brygget kaffe og slo seg ned i sin vanlige rutine. Etter hvert som dagen gikk, la han merke til at vennene hans var uvanlig stille. Det var ikke før han sjekket sosiale medier at det traff ham. I dag var bursdagen hans. En bølge av skuffelse skyllet over ham. Han hadde håpet på feiringer, men ingenting var planlagt. Han følte seg glemt og bestemte seg for å gå en tur. Regnet hadde stoppet og etterlot en frisk duft i luften. Da han ruslet gjennom parken, så han familier og par nyte dagen. Plutselig surret telefonen hans av en samtale. Det var hans beste venn, Mark. Hei, vi er hjemme hos deg. Overraskelse, ropte han. Toms hjerte banket mens han snudde seg og skyndte seg hjem. Da han kom, fløy døren opp. Vennene hans hilste ham med jubel, ballonger og kake. Den tidligere tristheten smeltet bort på et øyeblikk. Noen ganger kommer de beste øyeblikkene fra uventede overraskelser. Historie 14. Et tilfeldig møte. Lena gikk inn i den overfylte kafeen og søkte varme fra den kjølige høstluften. Duften av nybrygget kaffe omsluttet henne. Hun bestilte sitt vanlige og fant et lite bord ved vinduet. Da hun nippet til drinken, la hun merke til en mann som skisserte i nærheten. Blyanten hans danset over siden og fanget verden rundt ham. Fascinert lente hun seg nærmere for å se arbeidet hans. Han kikket opp, fanget blikket hennes og smilte. Skisser du også? Spurte han, øynene hans lyse av nysgjerrighet. Lena ristet på hodet og følte seg sjenert. Jeg beundrer det bare, svarte hun. De innledet en samtale, delte historier om kunst og liv.
Tiden fløy mens de lo og utvekslet ideer. Da det var på tide å dra, følte Lena en gnist av forbindelse. La oss møtes igjen, foreslo han og ga henne en liten skisse. Det var en enkel tegning av henne, som fanget essensen hennes. Lena forlot kafeen, hjertet hennes lyser. Noen ganger fører tilfeldige møter til nye vennskap og uventet inspirasjon. Historie 15. Midnatts-NACK-en. Sheikh var våken ved midnatt, magen mumle. Han hadde prøvd å sove, men sulten trakk ham fra sengen. Han gikk mot kjøkkenet og åpnet kjøleskapet. Lyset flimret på og avslørte rester og snacks. Han rotet gjennom og slo seg ned på litt kald pizza. Da han varmet opp, hørte han et mykt mjau. Katten hans, Whiskus, polstret inn i rommet. Det ser ut til at du også er oppe, humret Sheikh og delte stikket. De satt begge ved kjøkkenbordet. Nattens stillhet viklet seg rundt dem. Med hver bit reflekterte Sheikh over dagen sin. Arbeidet hadde vært stressende, men nå, det føltes fjernt. Han kikket på Whiskus, som hadde bosatt seg ved siden av ham. I det øyeblikket følte han seg fornøyd. Midnattssnacks handlet ikke bare om mat, de handlet om komfort. Da han var ferdig med pizzaen, smilte han. Noen ganger gir de enkleste øyeblikkene den største freden. Historie 16. Den siste siden. Mea hadde lest den samme boken i flere uker. Det var et gripende mysterium som holdt henne på kanten. Hver kveld krøllet hun seg sammen med det, ivrig etter neste vri. Men etter hvert som sidene krympet, en følelse av frykt sneket seg inn. Hun ville ikke at det skulle ta slutt. En regnfull ettermiddag fant hun endelig motet. Med en kopp te i hånden slo hun seg ned i favorittstolen sin. Da hun leste det siste kapitlet, hjertet hennes løp. Handlingen utspilte seg på uventede måter, og holdt henne gjettende. Da hun snudde den siste siden, skyllet en blanding av tilfredshet og tristhet over henne. Hun lukket boken og stirret på omslaget. Det føltes som å ta farvel til en gammel venn. Mea reflekterte over reisen den hadde tatt henne på. Noen ganger fører avslutninger til nye begynnelser. Med et smil la hun den til hyllen sin, klar til å anbefale den til andre. Hver historie etterlater et preg, og denne ville ligge i hjertet hennes. Historie 17. Den skjulte hagen. I hjertet av den travle byen snublet Clara over en gammel smøgg. Nysgjerrigheten trakk i henne da hun våget seg nedover den smale stien. På slutten oppdaget hun en rusten port, litt på gløtt. Ved å skive den opp, gikk hun inn i en skjult hage. Levende blomster blomstret overalt, fargene deres levende mot steinmurene. Luften var velduftende, en søt flukt fra byens støy.
Da hun vandret gjennom hagen, følte hun en følelse av fred. En liten fontene boblet forsiktig i sentrum, omgitt av frodige grøntområder. Clara satt på en forvitret benk, fortrillet av skjønnheten rundt seg. Hun lukket øynene og pustet inn den rolige atmosfæren. I det øyeblikket skjønte hun hvor ofte hun skyndte seg gjennom livet. Denne skjulte oasen minnet henne om å bremse. Da hun dro, lovet hun å komme tilbake. Noen ganger er de mest magiske stedene rett foran oss og venter på å bli oppdaget. Historie 18. Den uventede besøkende. En kjedelig ettermiddag var Emma krøllet opp i sofaen, fortapt i favorittboken sin. Regnet mønstret mot vinduene, og skapte et koselig bakteppe. Plutselig avbrøt et høyt slag hennes fredelige flukt. Forferdet la hun boken til side, åpnet døren. Stående der sto en gjennomvåt fremmed som holdt en liten hund. Beklager at jeg plager deg, men bilen min brøt sammen, sa han og skjelve litt. Uten å nøle inviterte Emma ham inn. Hun tok et håndkle og tilbød det til ham og hunden. Takk skal du ha, denne lille fin er Max, sa han og smilte mens han tørket valpen. De pratet mens de delte en kopp varm sjokolade, latter fyller rommet. Da regnet fortsatte å strømme, kjente Emma en varme vokse mellom dem. En uventet forbindelse blomstret midt i stormen. Da regnet endelig stoppet, sjekket den fremmede telefonen sin. Jeg burde gå, men kan jeg se deg igjen? Spurte han, et håpefullt blikk i øynene. Emma nikket, overrasket over hvor raskt ettermiddagen hadde forvandlet seg. Noen ganger kommer de mest minneverdige øyeblikkene fra uplanlagte møter. Historie 19. Det uskrevne brevet. Ella fant en gammel boks mens hun ryddet loftet. Dust motes danset i sollyset mens hun åpnet det. Inne oppdaget hun brev, fotografier og minner som lenge var glemt. En konvolutt fanget blikket hennes, adressert til henne. Nysgjerrigheten utløste, hun åpnet den forsiktig. Brevet var fra hennes avdøde bestemor, skrevet for mange år siden. Mens hun leste, hennes hjerte ble fylt av varme. Bestemoren hennes delte historier om ungdommen, drømmer og livsleksjoner. Ella kunne nesten høre stemmen hennes, fylt med kjærlighet og visdom. Tårene strømmet opp da hun skjønte hvor mye hun hadde savnet henne. Inspirert bestemte Ella seg for å skrive et brev tilbake. Hun helte hjertet sitt på siden og delte sin egen reise. I det øyeblikket følte hun en forbindelse på tvers av tid og rom. Det uskrevne brevet forvandlet seg til en bro mellom generasjoner. Noen ganger bærer ord vekten av kjærlighet, selv når de ikke er uttalt. Historie 20. Møte på jernbanestasjonen. På den travle jernbanestasjonen lente Alex seg mot en søyle og så verden skynde seg forbi. Reisende skyndte seg til plattformene sine, fortapt i sine egne tanker.
Han ventet på et tog som føltes som om det aldri ville komme. Tiden så ut til å strekke seg da han sjekket klokken igjen. Plutselig, en kvinne støter på ham og dropper nesten kaffen. «Beklager», utbrøt hun, storøye. «Ikke noe problem i det hele tatt», svarte Alex og smilte. De innledet en samtale, begge lettet for en distraksjon. Hun het Mia, og hun var på vei til et jobbintervju. De delte historier om livene sine, latter som punkterte luften. Etter hvert som minuttene gikk, ble forbindelsen mellom dem dypere. Da kunngjøringen om toget til Alex endelig kom, følte han en skuffelse. «Kan jeg se deg igjen?» spurte han, hjertet hans løp. Mia smilte, trakk ut telefonen for å utveksle nummeret. «Definitivt», sa hun med øynene glitrende. Da Alex gikk ombord på toget, kikket han tilbake og følte seg håpefull. Noen ganger kan flyktige øyeblikk føre til varige forbindelser. Historie 21. Den glemte melodien. På et gammelt loft oppdaget Lilly bestemorens støvete piano. Nysgjerrigheten vakte, hun åpnet det knirkende lokket. Nøklene, selv om de var slitte, hadde en viss sjarm. Hun trykket på noen få og produserte myke, nostalgiske notater. Mens hun spilte, begynte en melodi å dukke opp fra hennes minne. Det var en melodi bestemoren hennes pleide å spille. Lilly lukket øynene og lot musikken strømme gjennom henne. Hver lapp brakte tilbake levende bilder av familiesammenkomster og latter. Fast bestemt på å gjenskape sangen, øvet hun daglig. Naboer hørte ofte hennes milde leke sveve gjennom vinduene. En kveld, etter en lang dag, perfeksjonerte hun det endelig. Med et dypt pust satte hun seg ned og spilte melodien i sin helhet. Musikken danset rundt henne, omsluttet henne i varme. Da hun var ferdig, fylte tårer øynene hennes. I det øyeblikket kjente hun bestemorens tilstedeværelse og veiledet henne. Den glemte melodien ble en bro til verdsatte minner, og minnet henne om kjærlighet og forbindelse.